project. You feel it, huh? Carbon fuel. Det var målet. Kamp, og det gleder oss virkelig til. Høsten, da det står litt ekstra på spill, og da betyr kampene litt ekstra. Man må ut dem, få ekstra prosentene, og ja, egentlig greie litt ekstra dyp for å få tre poenger. Så nei, vi gleder oss virkelig til både kampene her og resten av høsten. Thank you.
stopperen og ta tak i ball. La ballen gå litt mer, få litt mer tempo på det, og så få innlegg og trykke boksen. Takk skal du ha. Bra, så får du en fin kvinne på min. Ha, så får du en fin kvinne på min.